velkommen skal dere være. Ja, det er sånn at jeg har altså vært på et arrangement i 2019 hos Rema 1000. Og det var altså Rema 1000 Mosseskogen, dette her da, dreide seg om. Ja, og Rune Ideen og hans vakre kone Stine, ja, de var så elskverdige at de inviterte julenissen på et lite arrangement der oppe. Ja, og hele arrangementet gikk av stablen i juli måned. Det har ikke bare i juli, dere. Nei, men også i de siste hektiske dagene før julkvelden. Ja, du verden. Ja, og da har jo jeg som egen til å gjøre. Så jeg fikk gjøre mange ting jeg ikke har gjort før. Og det kan dere se på denne videoen da, som er produsert av Parrot Events. Ja, og den er vel litt stolt av. Ja, da får dere ha det så hyggelig også, så kan dere kikke. Ja, og så ses vi etterpå her, tenker jeg. Ja da. Så vil jeg sitte i og så kikke litt i slemme og snilleboken min. Ja, den må følges opp på like før jul. Hei så lenge, vi ses! Rema 1000 fyller på mat på bordet i 40 år. Er du sunn? Først og sliter, ha en tur i butikken vår. Gratulerer! Hurra! Odd Reitan startet billigkjeden Sjokkpris AS tidlig på 70-tallet. Og i årene som fulgte, ja, da bygget han opp Rema 1000-kjeden. Slik vi kjenner den i dag. Ja, med utsalg både i inn- og utland. Rune Ideen og hans fortryllende kone Stine driver i dag Rema Mosseskogen. Ja, som i disse dager feirer Rema 1000 sitt 40-årsjubileum. Ja, julenissen ble invitert til å bidra i feiringen både i juni måned, ja, og de siste hektiske dagene før julaften. Ja, selvfølgelig må det tas bilder. Ja, de fleste fra butikken ønsker seg jo et minne fra besøket. Det forplikter å være humørspreder og fotomodell. Lukten av ribbe, surkål og dill. Jeg kjuler samme glede. Rema Mosseskogen formelig bongner av julevarer på denne tiden. Ja, her er det ikke mangel på hverken vått eller tørt. Ja, og i tillegg får du også kjøpt julepynt. Ja, her er det alt du trenger til jul. Ja. Butikken har mange kunder. Ja, og en av de heter Walter. Han blir ofte kalt venteren av ulike årsaker. Jo, det er jeg som er Walter da. Og i hele denne butikken må jo alle varene stå riktig. Og det passer jeg på da. Han jobber av og til her i butikken som produktansvarlig og er demonstrasjonskokk ved spesielle anledninger. Jo, gutter, det endte mer i brud igjen da, vet du. Nei, så da er det bare å sette seg ned og vente til det dukker opp noe mer da, vet du. Jeg må jo innrømme at det hender jeg dupper litt av da. Men du gjør ikke noe det. Døgnet har jo 24 timer, vet du. Ja, ja. Jeg dreter meg litt ut denne gangen da. Men endte forgjeves. Det lå jo noen rådekneip igjen på baksiden. Hva da? Det dofter helt. Er det bare å få skjært opp disse brua heller da? Folk får skjære fingrene med flere ganger. Jeg blir jo skikkelig nervøs av dette. Jeg jagger bra om Rune fikk tak i disse maskinene. Det er greit å dele på det, liksom. Hva da? En doft fra kjøket som får min nese. Det tok jo litt tid å få startet den opp, da. Det har sikkert noe med teknisk bakgrunn og sånn å gjøre, da. Men jeg fikk noe dratt i snora noen ganger. Og da startet den opp med sånn poengeren hjemme i haugen. Ingen bøyling, jeg lager svartnår i mitt kjøk. Jeg elsker vaflor. Så var det bare å få stablet disse skivene opp på fjellet og pakket det hele ned i påsen.
Alt i alt så fikk mestringsfølelsen en skikkelig opptur denne gangen. Det gjelder bare å stå på og enda gi opp før de stenger kjappa for kvelden. Någonting händer i köket. Vadå? Det doftar en hel café. Julens fristelser er julekalender og julemarsipan. Ja, småkaker, konfekt, kinderegg. Ja, Walter har så mye han må holde styr på. Og i øyeblikket er han nok noe usikker på da, om han er skikket til å fullføre oppdraget i denne hektiske førjulstiden. Med englevinger på, nå er julen her igjen. I kveld på Reba feires den gode. Ja, så har vi julehefter, dere. Ja, vi må huske juleheftene. Det er noe av det beste jeg vet. Og altså, Knoll og Tott. Det var jo min favoritt hvert eneste år. Og så har vi julesangene. Ja, alle julesangene. Vi må jo kunne de, og de står i boken her. Og så er det selvfølgelig da. Og hvor er du hen, da? Ja, og hvor er du hen? Denne Knoll og Tott, da. Ja, den hadde jeg jo her, den jo. Ja, meg. Ja, den er morsom, altså. Ja, her gjør man mye galt. Akkurat som julenissen. Kapteinens jul er morsom. Det er en god gammel en, og Billy husker jeg vi også hadde en veldig artig sak for oss som hadde vært i de militære, hva? Stumperud, ja, her var den. Ja, den må du huske på. Ja, så var det jul på utedassene. Selvfølgelig. Ja, her er det masse morsomme historier. Mest for voksne, og kanskje ikke så mye for barn. Finnbekk og Fia, ja, det handler om den stakkars mannen som får juling og kjeft hele døgnet rundt, hva? Den må du også huske. Finnbekk og Fia, artig. Flåklypa, her, det er en ny en, møter du. Artig. Soland Gunnarsen og selvfølgelig etter tafatte pelsdyrer med bakhårsveis. Ja! Ja, den døgnes her. Ja, etter å ha vært en tur ute på lagret da, så tenkte jeg å prøve meg litt som butikk og lagermedarbeider. Valget falt naturligvis og helt selvfølgelig på risgrøt og riskrem. Ja, dette må jo ikke mangle i et hjem til jul. Ja, jeg synes jo at butikkens betjening fortjener litt hjelp også da i denne hektiske førjulstiden. Kundene formelig jakter på julegodt i disse dager. Riskrem og risgrøt, ja, det er det best jeg vet. Og her har vi da, ja, vi må jo åpne dette her også da, ikke sant? Ja. Som dere ser så har jeg jo jobbet i matvarebransjen før. Ja, og her må vi altså fylle på litt i hyllene da. Dette må vi ha med oss, sånn. Og så skal det jo gå litt fort i matvarebransjen da, vet dere, ikke sant? Julen er igjen, i kveld på Reba feires den. God jul. Der har vi riskrem, ja. Ja, den skal ligge her. Ja, lille gutt. Nissefar må holde orden nedi her. Sånn. Det har blitt litt rot dette her da. Da har jeg tatt meg litt ekstra fri for å vente litt i potitavdelingen. Og mamma sier alltid at hvis du venter så ordner det seg. Viktig å sette litt tid til å kvalitetssikre størrelsen. Det er jo fortsatt litt forskjell på disse da. Men jeg har jo hørt av mamma at venter du lenge nok, ja, så blir de like store til slutt, da. Ja, jeg må visst bevege meg over på den andre siden. Jeg er jo ikke så lang i armene heller, da. Nei. Desserten må på plass. Men det blir mye kildesortering, da, vet du. Ja, den døgnes her og nå. Ja, her har vi mye mer. Mer riskrem, mer fløte. Herlig! Ja, kan du tenke deg noe bedre dette der? Det er jo jul bare en gang i år. Ja, vi må jo gjøre nytte av varene, hva? Ja, god jul! Sånn, da er det bare mer retur av papp da. Og da er det bare å rusle ut på lager igjen og ja. God jul! Det er det beste jeg vet. Fra Gilde. Ja, ribben smaker utrolig godt. Jeg har allerede prøvd den, og vært så heldig å få lov til å smake den. Meget god. Absolutt anbefalt. Hver julen er igjen. Hjelp og hjelp!
pølser. Ja, det skal være forsiktig. Alt for mye pølser. Hei, så går du på lager og tømmer papper. Det er jo her ute. I matvarebransjen blir det svært mye papp og plast. Ja, tro meg, dette vet jeg alt om. Gode og stabile returordninger gjør det hele til en le i en svært så hektisk hverdag. Han Rune er flink til å lage variasjon i vareutvalget. Grønne planter, de trenger lang tid å stelle for å vokse. Dette tar jo litt tid da. Men det han mener om mamma, jeg har nok av da. Ja, her på Rema Mosseskogen er det serviceinnstilte medarbeidere av topp kvalitet. Ja, de stiller alltid opp når kropp og sjel ikke er helt synkroniserte. Ja, det var jo meget som skulle handles inn før avreise til gården denne dagen. Ja, det er jo ikke så enkelt å finne alle varene heller, da, med svekket syn og, ja, og begrenset bevegelighet. Ja, så julenissen fikk i dette tilfellet med seg en egen plukker i vognen på tur gjennom butikken. Kan vi alle her få til? Vi hadde jo både enkle og noe mer utfordrende plukk da på vår vei. De fleste varene ligger jo i rett høyde, men der man må frem med klatreutstyr og gjøre halsbrekkende stunts, ja, så må jo denne løsningen være meget tilfredsstillende. Og sesongens julegløgg er herved reddet. Julemat og drikke. Kundene har ikke tid til å vente, men det har ikke mamma heller. Det må jo skje noe hele tiden da, vet du. Jeg lurer på hvor det blir all ventetiden. Er dette Norges raskeste og mest sosiale handlemåte? Mye tyder på at Rema Mosseskogen nå sitter med løsningen her. Seniorhandling med plukker er nå utprøvet og kan anbefales på det varmeste av julenissen. Vel fremme i kassen blir varene bippet og pakket forsvarlig i poser av medfølgende pakkehjelp. Og her fikk jeg da en ny utfordring. Stå i kassen for å hjelpe neste kunde. Hva? Ja. Utfordring aksepteres. Ja, vi får lempe ut varene først da, og så får vi håpe neste kunde er av den tålmodige sorten. Ja, og så er det da. Geisha grøt. Du må huske grøt i jul for Henrik. Ja, så vidt. Og så har jeg enda en grøt. Ja. Med distrikaker. Ja, det har du gjort helt rett i å kjøpe. Ja, meget bra. Ja, her må vi være tålmodige. Ja. Er ikke over at nissen står i kassa da, vet du. Og mamma sier jeg har ventet på nissen i 40 år. Så en time eller halvannen. Det gjør ikke noe da, vet du. Og her har du nisser og greier. Så morsomt da. Morsomt å ha kunder som kjøper litt morsomme nisseting. Ja. Og her er det to. Ja, det er litt forskjellig pris på nisse to da. Så vi får liksom bitte de hver for seg. Og her har du da, ja, pølser og kaffe. Er ikke sant? Rukker frem i køen jo. Det er fart i gammelen. Ja, det er bra det. Jeg begynner å bli litt trøtt nå da, vet du. Sikkert den beste smaken. Men medisterpølse, det er julepølse, er nydelig, vet du. Den dippet vi. Og så har vi kaffe. Nydelig kaffe, frokostkaffe, original. Ja, nydelig kaffe. Ja da! Hei, hei! Nei, det er ikke alt man kan få med seg. Nissen er ikke alltid. Man kan kanskje gjøre alt mulig, men noe kan jeg jo gjøre. Og julesylte. Det er ikke bare hjemmelagd, men den er veldig god, skjønner du. Ja, den gikk kjempefint igjennom. Ja, og så har vi ribbe da. Og den er fra. Ja, det er den gode ribbe som er ferdig. Den er kjempegod. Ja, og det er tynnribbe, tror jeg, det er ikke den. Jo, med ben ferdig gutte, det er helt ypperlig valg, jeg synes jeg du har gjort her. Ja, da får vi bare komme til verden. Og for en pris! Jeg tror jeg har fått gjort noe feil med apparaturet her. Her er det noe galt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal reparere dette her. Jeg har gjort noe feil her, så denne ribben koster nå 120 000 kroner. Det kan jo ikke være riktig, det må jo bli helt feil.
Ja, bare vent litt rann der, så ordner dette seg. Så bare, jeg tar neste kunde, jeg, takk. Ja. Sånn, ja. Handlingen for i dag. Ja. All honnør til dere som jobber i dagligvarebransjen til daglig. Ja, dere gjør en fantastisk jobb. Ja, da fikk jo jeg var jo så heldig under dette arrangementet da, og fikk lov til å gjøre mange ting jeg aldri har gjort før. Og det fikk jeg jo, faktisk litt til også, men så ble det noe datatrøbbel da. Ja, det er det samme hver gang. Ja, og det er jo så vant med også. Men det går jo over. Men man lærer mens man lever. Se på meg. Og husk da, dere, å glede noen der ute hver eneste dag, ja. Og det har jo mange muligheter til nå som dere har så mye stil i alle sammen. Ja, jeg har jo aldri stil. Nei, ha en fin dag, dere. Og så får jeg håpe kanskje de ses opp med meg. Ja, hurra!